Daniel, Simen, og i dag er det 7. desember. Ja! Det er det. Yes, 7. desember. Og så har vi jo nå et nytt ordtak, folkens. Ja. Din holdning, ikke dine evner, kan man bestemme hvor høyt du kan nå. Tenk positive tanker, si positive ord, gjør positive handlinger, og det positive gror. Det er en viktig ting å ta med seg videre. Så håper du likte det ordtaket i dagens episode. Så da sier vi ha det. Ha det bra! Snakkes vi 8. desember. Det gjør vi. Ha det! Ha det!